Thomas Eiser heter jeg, og nå har jeg fått med min Rolf på den skal lære meg å pilke. Jeg har ikke pilket såpass mye før, og i hvert fall ikke et obbor. Så da, du kan kanskje introdusere deg selv til seeren. Ja, jeg heter Rolf Magnus Gremberg, født og oppvokst på Finnskogen. Har jobbet som fiskeguide, og ja, vi har en del av Rapala Pro-team blant annet, og driver mye med isfiske da. Helst jeg kunne stabbe og gå på isen, så. Det er en grunn til at jeg har fått med det. Du har et rykte på det for å vite hva du driver med. Men som guide i hvert fall, så er det en ting som er pri 1, Thomas, og det er at ispigger skal være på til enhver tid han er ferdig på isen. Det skulle jeg kanskje hatt på meg før jeg gikk ut på. Ja. Ja. Men det er ikke farlig å være på isen. Og så er det noen andre ting som jeg alltid har med på tur, og det er førstehjelp. For vi bruker skarpe isborer, og vi håndterer kroker og så videre, så det kan skje ting. Og en kastelinje, hvis man er flere, så har man da mulighet til å redde en kompis. Så. Ja, det kan kanskje være greit. Ja. For det er vel slikt med isfisking og at det er sikkerheten som går først. Det er det absolutt, og man skal ikke ta noen sjanser, og man skal ha respekt for isen, men jeg bruker å si at det er ikke farlig å dette gjennom isen og bli bløt, hvis man er forberedt med utstyret og har kompetanse på det en driver med da. Ja. Ja, men da kan vi vel egentlig bare begynne å skjøte med svin og fisk. Det må vi gjøre. Vi skal la være dette gjennom isen i hvert fall. Ja, det har jeg ikke lyst til. Nei. Vi kan vel prøve å slå de første hæla her. Ja, for nå leter vi oss etter fisken rett og slett nå da. Ja, da vi er ute slik på denne tiden her da, så prøver vi liksom alltid å plassere meg litt strategisk. Nå er det jo våren, vårfiske. Og mange av de ferskvannsarter vi har da, det er jo vårgytere. Altså de gyter om våren, og det er vel eneste adferden som gjør at de beter seg annerledes enn at de er interessert i mat, enn er interessert i skydd og slike ting. Og det vi har på innkjøttet så er det stor grunn vik. Ja. Og grunnområder blir jo fortere varme om våren og ofte gyteområder da, for abbor og gjedde og så videre. Så håpet er jo at det skal stå noen fisker som har begynt å trekke mot denne vika, mot denne steinodden. Men isfiskinga er jo litt leiting og litt boring, så vi får se. Vi får gjøre noe høl, og så får vi prøve oss fram, tenker jeg. Ja. Ofte, mange dager så handler det om å finne riktig djup også, da. Ja. Ikke verst, for det har noen som borer for meg, altså. Du trodde du skulle få det hølet her, du? Det er jo meg. Faen. Ja. Og så er det mange som, etter de har boret høl, så driver de liksom kjører ned. Ser liksom ofte at de kjører boret helt ned og sånn. Ja, det har jeg sett mye. Ja, det er jo ingen vits i. Nei. Jeg drar opp boret, sparker bort isen, så kjører jeg ikke det gjennom isen og forbi, for hvis det er steiner nå som ikke vi ser under her, så for det første så kan du jo slå oss ur skjæra dine, så du får sløve skjær resten av dagen. Men det er ikke så artig. Og det er ikke så moro. Og for det andre, hvis det er grunn, så kan du jo skremme fisk ved å kjøre boret for mye opp og ned. Og nå er jo hølet noenlunde rent, ser du, uten at jeg drar opp og ned mange ganger. De få gangene jeg driver på, så har jeg jo brukt auesete på, for jeg har gjort akkurat det du sier. Ja. Bare kjørt det så langt ned, og så... Ja. Og så har det litt med at hvis det er masse vann og slik, så er det lettere at det skvalper nede da. Ja. Nå var jeg litt heldig med det her. Men... Hvor lang avstand tar du mellom testhåla da? Hvis jeg leter fisk som her, da, som vi har en sjø som mye av fisken er fiskespisere, de er ganske høyaktive og de flytter seg mye. Ja. Da har jeg ganske stor avstand mellom høla jeg leter, kanskje helt opp i 15-20 meter. Ja. Men hvis jeg finner områder med fisk, og spesielt hvis jeg fisker på grunt vann, og stillestående inaktive fisker, da kan jeg ha bare 3-4 meter. Ja. Og her er det også klart vann, da, så at en pilk her for eksempel, da vil du kunne lokke inn fisken på mye større avstand. Ja. Så slår jeg et nytt høl 3 meter ved siden av, så har jeg antageligvis likevel lokket bort fisken akkurat i det hølet, selv om jeg fisker her. Stemmer. Skal jeg stå og finne med et hål da? Ja, du kan få ta det her da. Skal jeg få det? Ja. Så har jeg noe maggot opp da. Maggot. Jeg har ikke peiling på hva jeg fisker med. Nei, men du har jo en fin pilkestikke der egentlig. Med en liten, du kan jo kalle det en stor mormyrske eller en minibalanse på egentlig. Ja. Og de fiskene som er under her da, de er jo både fiskespisere og spiser jo insekter og alt de kommer over egentlig. Ja. Så det tror jeg kommer til å funke bra, ja. Så det skal gå an? Det skal gå an, men vi agner opp den, så det er litt mer lukt og smak på det. Ah. Så du gjør det på mormyrska nå? Ja. Ah. På balansepilken gjør jeg ikke alltid det. Nei. For den skal jo imitere en fisk. Ja. Men på mormyrska, og spesielt nå da vi leter fisk og ikke vet om,
så gjør jeg alle knepene i boka for å sørge for at det ikke går forbi noen fisk, da, i hvert fall. Ja. Men hvis jeg sitter i veldig bra fiske, så kan jeg droppe agne. Ja. For da kan jeg jo fiske mer effektivt. Ja. Men nå når du har maggot da, hvordan fester du den på kroken? Det er ikke alltid jeg er like nøye på det, men liksom nå da, som man har litt god tid og kan gjøre dette ordentlig, så prøver jeg å feste den i den tjukkeste enda. Ja. Ganske bare sittende helt tynt ut. Du tar den tvers igjennom på kortsida? Ja, tvers igjennom Ok. helt ytterst den tjukke enda. For det ytterst den tjukke enda så gjør det at bevegelsen på maggoten blir litt bedre. Ja. Men du kan sette den på tvers, og du kan gjøre mye rart, men i hvert fall nå da vi har god tid til å tre på den, så prøver jeg liksom å tre på den slik at den holder seg i bevegelse, da, selv om den sitter på kroken på en måte, ser du. Hvor lang tid på kroken tar den da? Jeg trener den helt ned i krokbein. Jeg vil ha krokspissen vil jeg ha liksom godt synlig og framme, så den er mulig for fisken å kroke seg. Da. Ja. Det er jo Gamlegubba sa jo alltid det at du må huske å gjemme krokspissen i meitmerken. Ja, det har jeg faktisk hørt. Ja, du har det. Ja. Det er ikke få som har sagt det til meg heller. Men det er jo noe jeg unngår å gjøre. For det gjør jo bare at man sliter til verre med å kroke. Ja, ja. Det er så mange andre ting her som fisken ser som potensielt kan være unaturlig, at jeg tror ikke den bryr seg om akkurat den krokspissen. Nei. Så du kan jo tenke deg en spinner, der henger jo alle tre kroker framme hele tiden. Den tar jo det jo. Ja, det gjør de jo. Da er egentlig bare å få senka den i, da, så prøvd. Bare få senka ned og prøvd. Det begynner jo ofte å fiske ned ved betten. Abboren er jo, de vi fisker på her inne på nærme land, er ofte ganske stasjonære fisker. Ja. Ikke like superaktive kanskje, så jeg begynner ofte ved bånd, og så hender det seg jeg prøver å fiske kanskje en meter eller annen over bånd, hvis jeg finner områder der jeg har litt aktive fisker da. Det har jeg i hvert fall funnet båten. Ja. Jeg bruker liksom, utgangspunktet er at jeg tenker at jeg har bånd, altså, så blir slaglinjen omtrent det jeg er på ishøgde, og så løfter jeg opp en 20-30 cm. Ja. Og så skal jeg jo, den mormyrskanen da, som du fisker med nå, den skal jo etterligne et krepsdyr eller et insekt på en måte. Så den fisker jeg med ganske forsiktige bevegelser. Ja. Hvis jeg fisker en pimpel eller en pilk, som kanskje skal imitere en småfisk eller en balansepilk, da fisker jeg mer aktivt. Ja. Men med mormyrska så kjører jeg ofte ganske små bevegelser nesten, og så bare høye og senker sakte. Som du napper den. Ja. Og så er det jo veldig ofte slik det er her nå, at det første hælet, det leverer ikke, og nummer 4 er kanskje dårlig. Og det tror jeg er det generelle problemet hos mange som er ute og isfisker, da, i hvert fall etter abbor. Det er at det er lettere for deg å finne fisken enn for fisken å finne deg. Ja. Du kan selvfølgelig velge å sitte i et område som det potensielt kan komme forbi fisk i løpet av dagen, men det å flytte seg er en nøkkel til å lykkes på de aller fleste dager. Ja, ja. For da dekker du et større område og vil på et eller annet tidspunkt finne fisk antageligvis. Da. Og prøve å dekke. Finner man ikke fisk her nå, for eksempel på en 2-3 meter, kanskje vi må ut på 6-7 eller lignende. Da. Hvor lang tid gidder jeg å sitte og tåle det, tror du å si? Hvis jeg fisker med mormyrska eller pilk eller sånn vanlig dette her, da, og i konkurransesammenheng så sitter jeg ikke et minutt engang. Og det er ikke det, nei? Nei, vi sitter biter. Så da blir den seig i skuldra etter en dag, da blir det noe høl. Men hvis jeg er ute og koser meg i fint vær som i dag, da prøver jeg jo å sitte et minutt eller 2. Men som regel så skjer det ofte etter de første 2-3 minutter at fisken kommer. Jeg sitter i halvtime og slik, de få gangene jeg har gjort det. Ja. Men da har du fisket mest ørret, har du ikke det, på isen? Ja, har vært øvrig. Og de flytter seg, de patruljerer jo mye mer liksom. De gjør det, ja? Ja, de er jo liksom kanskje har et større område de er på fødesøk, mens de abborene vi fisker etter nå her, de, i hvert fall inne på grunt vann her, da, de er nok ganske stasjonære. Så hvis ikke det er noen fisk innenfor de 3-4 nærmeste meterne her, så er det ikke sikkert det kommer inn noen fisk innenfor de 3-4 nærmeste meterne her i løpet av dagen, liksom. Nei. Så. Jeg får slå meg et høl i det og prøve, og så får vi bare jobbe oss nedover, tenker jeg. Prøve litt grunt og litt djupt og se om vi finner noe. Ja, nå kommer jeg etter. Ja. Skal jeg prøve. Det er ikke sikkert jeg står her så lenge jeg er i dag. Nei. Du vet at det er ditt ansvar å finne fisk åt meg i dag? Ja. Regner egentlig med det. Han sa der sånn at hvis ikke han fikk fisk i dag, skulle jeg få ta med meg alt pilkeutstyret hans i dag. Hjemme. Ja. Nå kan jeg ikke gå tilbake på det, nå er det på teip da. Det du kan fester jo ikke på det. seg det da kameraet var skrudd til i stad.
Så kan du ta med deg utstyret mitt hjemme i dag, hvis ikke jeg får fisk i dag. Nå melder du. Ja, nå skal jeg gi meg. Nei, men jeg får stå for det jeg sier. Men det var det mye jeg skulle få fisk, eller du skulle få fisk? Du. Ja, yes, ja. Ja. Ja, for jeg er ikke helt sikker på om jeg stoler på deg ennå. Jeg tror du har større sjanse for å få fisk enn meg. Ja. Jeg tror den som har båret flest høl på slutt i dagen har fått flest fisk. Nesten så enkelt er det. Ja. Men nå har vi jo prøvd noe høl inne på grunt vann her, så tenker jeg bare at vi fortsetter å fiske oss utover. Ja. Det var en par-tre meter der inne, og så fisker vi oss ut til vi er på en 6-7 i hvert fall, før vi eventuelt prøver et nytt område. Det er større sjanse for at de står ute på dypere vann da. Ja, det er det, og det er i hvert fall abboren har jo lukket svømmeblære. Ja. Så slik som i dag, da, som det er superhøyt trykk og kjempefint vær, så påvirker svømmeblæra av abboren av det, for den klarer ikke å regulere mengden luft eller gass i svømmeblæra. Andre fisker kan jo egentlig rape og prompe ut den gassen for å flytte seg opp og ned i vannlaga. Abboren må skille ut den gassen gjennom blodet. Så det går veldig, veldig sakte, så den blir veldig mye mer påvirket av trykkendringer enn en del andre fiskearter. Abboren, gjørsen, og så er det noe av havfiskeartene våre som har lukket svømmeblæra. Lærer noe nytt hver dag. Ja. Det hadde ikke peiling på. Nei. Vi får se det, hvem som får først fisk. Det kommer egentlig bare an på hvem som finner godhølet først. Ja, det er det. Det som er litt spennende nå er at det har blitt grunnere og grunnere utover. Har du merket det? Ja, jeg merket det nå. Ja. Her er det grunnere igjen enn det partiet som vi var på de høla på midten her da. Ja. Så får vi se da om vi bikker utsida til den grunnen her igjen, om det er det som må til for at de står rett og slett på dypere vann. Ja. Nei, vi må finne fisk først, så gidder ikke jeg sitte her mer. Men nå røkker han å bore et hål før meg, vet du. Nei, jeg vet ikke på det. Men det er jo ikke noe dumt å se etter det har vært folk før da. Nei. Han er ute slik. Det er også tydelig at de må drive der. Ja. Nå, Thomas, nå slapp jeg å kvitte meg med utstyret mitt. Du fikk den, du vet du. Da var du først ute da. Det kunne vært en særs dyr dag for meg. Det kunne vært det. Ja. En liten, fin abborpinne. Det var fortjent det nå. Vi har jobbet oss gjennom et ganske langt område, kanskje 200-300 meter, som vi har boret oss oppover. Ja, det ble en drug avstand. Men dette er det dypeste hølet jeg har til nå. Og her er det første gang jeg er borte i fisk, så det kan jo være en pekepinn for her vi kan forvente oss i hvert fall utover dagen. Ja. Da står den på dypere da. Det spørs vel i hvert fall sto det ingen på grunn til akkurat her. Men du skal ha med deg noe matfisk, men denne her blir vel... Ja, den blir litt sped. Litt sped, ja. Du er såpass kravstor i dag. Ja, jeg er det. Greit. Jeg har jo med meg skikkelig guide, så... Ja. Da får vi prøve å ta en list der enn, da. Skal jeg prøve litt lengre i da? Har du trua på det? Ja, jeg har trua på at... Prøv å ta til bare på innsida her nå, for nå tipper jeg sitter omtrent i den djupkanten. Ja. For her er det en 6-7 meter. Det er jo det at Thomas nå, han følger ikke med, ikke sant? Så jeg driger en til uten at han har sett det, rett opp i hånda slik. Mens han står der og borer og tenker at det går helt fint, han har bare fått den. Det er nesten som matfisker også. Og største fordelen da med varpestekka, den ble jo kanskje utviklet som et konkurransegreie. Men det er veldig fint for at jeg kan ha snøret mitt liggende på disse pinnene her hele tiden. Det gjør at jeg slipper å ha snøret liggende rundt meg på isen og hekter seg ting og slike ting. Samtidig som at jeg kan varpe opp og legge den her nede i dunken min og gå til neste høl. Og da jeg slipper ned igjen da, så vet jeg hele tiden om det blir djupere eller grunnere i neste hølene mine. Og det gjør at jeg kan få et bilde over om jeg fisker på djupere eller grunnere vann og slike ting da. Og da spesielt nå da vi letter etter den kanten ned på djupere vann, så er det en fordel.
Da er det bare å slippe til å se noe slikt. Disse får du kjøpt ferdig, og det går an å bygge seg egne og snekre seg egne og alt som er. Det er jo litt samme som en makrellharpe, egentlig. Samme prinsippet, da. Oi, oi, oi. Spørs vi ikke om vi har truffet dem i kanten her nå. Du fikk hele, Jeg ser jeg sikkert og skuler på meg og jeg er borte. fikk hele gjengen du nå. Jeg bruker da jeg har med meg folk på isen, eller folk på guiding da, liksom i dag, så er det egentlig veldig dårlig stemning å drive som guide og ta med til fisk, så jeg skal være litt forsiktig, tror jeg. Så ikke det blir en reiser hjem att. Er pilken din som gjør det? Det er kanskje det. Vi kan jo se litt på det utstyret jeg har med, om det du vil låne enden med pilk, for nå begynner vi å komme på litt djupt vann, så det kan jo være litt vanskelig med mormyrskene. Nei, jeg har ikke peiling på hva jeg fisker med en gang. Jo, du fisker med en mormyrska da. Ja, det har jeg skjønt. Ja. Kom hit da, skal vi se om vi finner en pilk som kanskje er litt lettere å fiske på dypere vann med. Du trenger ikke bøye med 2 ganger. Nei.